Da er vi i gang. Thomas Enkeseth, Lune Løver, økt nummer tre. Og så må vi ikke noen greier. Dette er en romaskin, er det ikke? Jo. Den ser sånn ut. Den er et håndtak. 20 inches. 24. Den er 20. Jeg har ikke kjent på disse første. Hva kjenner du på den her? Det er ikke smidig. Nei, jeg er flater som helst. Det ser ut som en lykkelig. Det er en roing, ass. Det er bare ikke noen... Yes, vi er klare. Det er vi, ass. Klart! Du nullstiller, Emil. Vent litt, klokke. Ja, ja, klokke. Å, ja. Det er så deg. Er du klar? Jeg er klar, ja. 2, 1, kjør! Gå med bånddragen da. Dra helt innerst. Der da. Bra. Jeg er sliten, jeg. Ja, ikke, det er litt tidlig. Ikke bli der da. Forberede deg på å være litt til. Er du tidlig? Ja. Litt til. Men det er bra, du er god til å være sliten da. Ja, det er bra. Veldig bra, kom jeg. 1,30 på tida der. But you have to be, I think it's the 20 best teams that will make it. For your team? Yeah, it's a team of three. Bra, kom igjen! So me, Ida and Linda is a team. I went all out. Absolutely. I saw you on the rower. She's like the rower was jumping, bouncing. Ronnie, someone kicked me off the door. I'm gonna try. No one's keeping me off. What? No. 3 minutes. That wouldn't be possible. No one's taking him. Tar du den ene jobben jeg hadde? Bra, Thomas!
600 meter, og så det chest bar. 600 går til 800, det går fint. Han du ingeniør, eller? Ja, det det jeg sier. Kom igjen. Trust the math. Du viser deg hva roeren har, da. Sånn, da. Thomas, 8,5 minutter har du gått. Nå det rett på tre steder.
Bra, Thomas! Kom igjen! Nå har det snart gått 9 minutter! Nå har du 3 minutter igjen! Er det vitsa? Ja. Kom igjen, Thomas! Ja! Bra! Bra! Kom igjen, 9,5 minutter, Thomas! Det er bra! Her har du bra tid, Thomas. Kom igjen, kjør da! Kom igjen! Beste tid også, her er slappa på roeren. På roeren, ja. Bra, Thomas! 9,50! Kom igjen! 2, 1, kjør! Kom an, Thomas! Ja! Bra! Det er ikke 200, det er ingenting. 10,15, Thomas. 1 minutt og 45 sekunder igjen. Kom igjen! Nå er det 200 meter. Klarer dere å flytte bort båten der, så han ser hopper den. Nå er det burpees over barken. Det er litt gøy. Bra! Bra, Thomas. Ta det opp nå. 10,45. Bra! Kom igjen, Thomas. Nå er det 1 minutt igjen. 1 minutt igjen, så er du helt ferdig. Kom igjen. Nå er det all in. Jeg starter nå, du skal tilbake i. Kom igjen, du skal tilbake i. 50 sekunder, Thomas. Bra, Thomas! Kom igjen nå! Bra! 30 sekunder igjen, Thomas! Kom igjen! Denne har du skal tilbake på roeren igjen! Kom igjen, Thomas! Kom igjen! 20 sekunder! Hold opp da, kom igjen! Kom igjen, Thomas! Kom igjen da! 50!